Torsdag ble Roma blåst av banen av Bodø-Glimt på Aspmyr og Håkon. I dag fikk de det atskillig tøffere mot Strømsgods. 1-1, din oppsummering av kampen? Ja, det... Ja, jeg synes vi er, bra i... Jeg synes vi gjør en veldig god kamp mot... Det er et godt fotballag vi møter, og, men jeg liker modigheten vår. Jeg synes vi er bra på ballen og klarer å spille Bodø-Glimt lave og... Første gang skaper og produserer sjanser til å score mål. Kommer under, men er like modig og fortsetter å bruke ballen. Så jeg synes det var bra. Samtidig synes jeg også i presset vi klarer å være lure nok til å både få pressa dem relativt høyt, men sette opp litt felle for dem som de går i, og vi klarer å vinne ballen. Så, men for all del, Bodø-Glimt er et kjempegodt fotballag, og morsomt å se at vi klarer å være på den høyden vi trenger å være i dag for å spille annet med dem. De er gode, det er en god fotballkamp dette, underholdende for publikum. Det bølger frem og tilbake, to lag som vil noe, Håkon. Men risikoen er jo gjerne stor da. Mister vi ballen mot et så godt lag, så er det ofte at det sier bang i andre enden. Hvordan avveining gjør man der? Ja, det er som du sier. Det går fort når de beste lagene får muligheten til å angripe etter balltap. Men samtidig er det noe med å få de svarene, stå i det, prøve på disse tingene gang etter gang og finne ut hvilket tempo må vi ha mot de beste. Hvordan ser timingen i bevegelsen ut? Hvordan ser aggressiviteten ut? Dette er ting vi er nødt til også å prøve mot de beste og ikke få så mye respekt at vi blir liggende bakpå og har ballen 10% av tiden. Det er negativ fotball, og det har jeg ikke trua på. Ingen i Strømsgodset har trua på at det er noe vi skal gjøre. Så heller den positive varianten, altså få svar. Så, ja. Og svar fikk vi. Synes du identiteten i spillet vårt kommer tydelig frem i dag? Ja, det synes jeg. Som sagt, jeg synes det er... Vi vil ha ball. Vi klarer å bruke de rommene som vi har lagt i forhold til kampplanen og få spilt ut siderommene våre, hvor vi vet at det er muligheter til å bruke ballen. Og selv om de presser oss høyt, så har vi ro nok til å komme dit. Så... Det synes jeg. Så synes jeg gutta jobber meget bra, og når vi er nødt til å forsvare oss siste tid, så gjør vi det kollektivt og tåler det. Og så det sier litt om mentaliteten, og det var godt, for nå synes jeg det har vært et par kamper hvor vi har vært hvor vi mer har prøvd, men ikke gått all in på det vi ønsker å gjøre. Så det var en god bekreftelse i dag. Ja, og godt å få poengen da, ikke bare den hele tapet etter en god kamp. Ja, det hadde vært dritkjedelig, for det hadde vært et hederlig tap det, men da er det mer gøy å stå med ett poeng. For 3 år siden så slo vi Bodø-Glimt 4-0 vi, Håkon, i en også heidundrende fotballkamp, og så har Bodø-Glimt vært ute på en fantastisk reise etter det, et eventyr må vi si, et mønsterbruk av en klubb som virkelig har tatt steg da. Inspirerende å se hvor langt de har nådd på så kort tid. Ja, det har vært helt rått å følge med på, så igjen inspirasjon. Vi slo dem 4-0 her i 2018, og se hva de har gjort, og de har ikke sett seg tilbake. De har stått for noe og stått for det lenge, og har den, og har kommet dit de har kommet nå. Det er jo til inspirasjon for det vi driver med som er i startfasen her. Ja. Og hva er det du da ønsker å oppnå med Strømsgodset, ønsker å oppnå med altså, utviklingen av den stilen? Nei, vi heller sier vi. Vi ønsker å klare å komme dit at vi dominerer uansett om vi spiller hjemme eller borte, eller uansett hvilke motstandere vi spiller. Så Bodø-Glimt er igjen, det er jo det de har jobbet for, og det de gjør når de spiller fotball. Så, og det er jo Strømsgodset på sitt beste. Da. Men klare å gjøre det hver eneste kamp og stå i det over tid, det er jo, da blir det fort veldig gøy å være i Strømsgodset. En ny ung gutt får sjansen fra start i dag, Krasniqi fra... Ja, han tar rett og slett for seg. Respektløst går han til verks, og så kroner han det hele med å score. Utrolig moro at ungguttene melder seg på. Helt enig. Det er en gutt som har kjempet hardt i mange, mange år, og han fikk starte mot Stabæk, har kommet inn, fått mer og mer spillestid. Sulten. Han synes ikke det har vært morsomt å ikke spille, men han har respektert og stått i det og jobbet hardt for å komme dit han kommer, og veldig, veldig gledelig å se det han gjør i dag. Han spiller en kjempegod match for oss. Og igjen en egenprodusert ung herremann fra yngre rekker som kommer opp. Det gleder vi oss litt ekstra over. Fjerde halten til hele klubben, U-avdelingen spesielt, da, som har vært med formann. Og så tar dere det neste skrittet med en her på A-laget. Og Tobias er jo samme gata da, og også igjen god i dag.
igjen god i dag og et uromoment og kommer til sjanser og tør å bruke kula og det går fort med Tobias og det ja, det veldig bra sånne spillere og så ser du jo de rutinerte spillere som ser Fred der tilbake og gjør en bra kamp for oss, binder opp, vanskelig for Bodø Glimt å håndtere, vi har et stoppepar som virkelig står opp og forsvarer oss når vi trenger og tør å bruke ballen, Herman som hele tiden på jakt etter rom og Bekka Åre Vilsvik og Thomas også som gode på ballen i dag og driver mye framover, så vi har et HV, de legger vel ned sikkert 12-13 kilometer som vanlig og jobber steinhardt, og det er moro. Når du går inn disse tallene, så er det Aaron som samler alle løpstallene, så jeg tipper at det mye sprint og at det mye virksomme spillere når du skal gå inn og se på disse tallene. Ja, det bør det være, for det uten det i bunn så er det vanskelig å gjennomføre kampplaner, og det er vanskelig å få fram det vi skal gjøre. Vi er nødt til å trene på et meget høyt nivå hva gjelder det fysiske for å få det vi ønsker ut i spillerne. Vi har en krevende måte å spille på, men det betyr full trøkk i bunn av alt det vi driver med, også fysisk, så vi skal nok se litt på de tallene der, ja. Så er vi på 30 poeng, Håkon. Hvor løfter vi lista nå? Nei, da løfter vi lista. Nå kommer det en tøff bortematch på onsdag allerede. Og så det er egentlig det eneste vi ser fram mot nå. Nå ned til Sandefjord og klare å presentere en fotball Sandefjord skal slite med. Det er på en måte det eneste som betyr noe akkurat nå.